Inne på oppgave 1.18. Og på oppgave 1.18 så står det da en trekant som er tegnet i boka. Og oppgave A der er da tegnfiguren. Ja, da gjør vi det. Vi bruker verktøyet mannkant her. A er 1,1. B er 4,1. C er 4,3. Og så går vi tilbake dit. Det var da oppgave A. Oppgave B. Parallell forskyv figuren parallelt med x-aksen slik at B merket for koordinatene 7,1. Ja, det er jo flere måter vi kan gjøre det her på. Vi skal se på de to, du kan si, som er vanligst. Den enkleste måten er jo da bare å flytte et og et punkt. Veldig punkt her. Så tar jeg den, og så flytter jeg den bort til 7,1. Her. Og da har jeg flyttet meg 1, 2, 3 ruter vannrett bortover. Og det kan jeg gjøre med de andre punktene også. Så da tar vi flytte A. 1, 2, 3 ruter vannrett. Den vil da ligge der B. Og C skal også flyttes 3 ruter vannrett bortover. Sånn. Så vi kommer dit bort. Så kan vi da til slutt tegne inn trekanten som skal bestå av det punktet, det punktet, det punktet og det punktet. Og svaret på oppgave C da, det blir jo da at A-merket som ligger her får koordinatet 4,1. Du vil ikke få akkurat samme navnet på figuren i GeoGebra her. B-merket får jo koordinatet 7,1. Og C-merket får koordinatet 7,3. Så det kan vi jo for så vidt bare skrive opp med en gang. Det er på oppgave C. A-merket. Det var 4,1. B-merket. 7,1. Og C-merket. 7,3. Ok. Men selv om ikke navnene er akkurat det samme på figuren her, så skjønner vi hva oppgaven er ute etter. Det er jo koordinatene i den nye trekanten. Dette var da den ene måten å gjøre det på. Vi skal nå se på den andre måten å gjøre det på. Da går jeg bort her og så fjerner jeg hele denne trekanten og hvert av punktene i den. Sånn. Den trekanten her, den har et navn. Så hvis vi tar og trykker vis algebrafelt, så ser vi at trekanten som er tegnet her, den har navnet mangekant 3. Nei, mangekant 1. Der står det også hvor stort areal i den mangekanten. Den mangekanten heter da mangekant 1. Og det kan vi utnytte når vi skal parallelt forskyve den figuren. Tar vi bort algebrafeltet. Og så viser vi i stedet inntastingsfeltet. Som står da under figuren her.
Her kan man skrive inn kommandoer. Og den kommandoen man bruker for å parallellforskyve ting I GeoGebra, den heter rett og slett bare flytt. Flytt. Skal det være en parentes. Og så skal det stå navnet på mangekanten. Og den heter jo mangekant 1. Det skal stå en komma. Og så skal det da stå I hvilken retning man flytter denne figuren. Og da bruker man en firkantparentes. Og først I den så skal det stå hvor mange plasser langs x-aksen man flytter den. Og det jo bare jo vi var jo enige om at det var 3 og så skal det stå da du vil altså si pluss 3 vi flytter den mot høyre den andre koordinaten inn I firkantparentesen der det hvor mange plasser vi flytter figuren langs y-aksen og det var jo 0 vi skulle ikke flytte den oppover og heller ikke nedover så den blir da 0 Hvis vi heldige nå så virker det. Nei, her det noe som feil. Vi fjerner da de siste delene her baki. Står det en rød strek baki der. Fikk jeg det til å virke. Det altså veldig nøye med skrivemåten her. Vi skulle ikke bruke firkantparentes, vi skulle bruke helt vanlig parentes. Så jeg tar da bort den figuren. Husk på å trykke på den der først. Velg figuren, sletten, trykk på del på tastaturet. Velg hvert av de og slette. Så vi tilbake til utgangspunktet, og så tar vi den samme kommandoen på nytt, flytt. Og den heter mangekant 1 med store n. Mangekant 1, komma, parentes, 3,0. Ugyldig kommando, fytt. Ja, den heter jo ikke fytt den der kommandoen, den heter jo flytt. Så hvis vi gjør sånn så fikser den det. Og der ser du at punktene får de navnene som de skal ha. Så vi kan skrive som en liten sånn huskelapp her. Lage oss en liten huskelapp her oppe. Husk. Kommandoen. Flytt. Brukes til parallell forskyvning I GeoGebra. OK. Den skal vi pynte litt på den der. Gjør den rød, feit, og vi kan også til og med gjøre den stor. Og så ser man igjen at her har vært en liten skriveleif. Parallell. To eller. Pluss to eller. Parallell. Forskyvning.
i GHG. Parallellforskyvning, det vil si at man skyver figuren i en bestemt retning, men man beholder størrelsen og formen på den. Så det er fortsatt den samme figuren, det er bare at den er flyttet til en annen plass, og så beholder man da originalfiguren. Og sånn ble det her da. Det var oppgave 1.18.